I dag er jeg på Gjerdrum for å besøke en kollega i Elbilforeningen. Og han tror jeg faktisk har Norges smarteste hus. Kjøpte og tomte i 1989, og dette var en periode hvor jeg også der som aktiv alpintrener så at det ble mindre og mindre snø for hver vinter som gikk. Vi måtte reise lengre for å kunne få sted å stå på ski. Lokale bakken holdt jo stengt hele 2 av 3 år. Og følte at det var et eller annet som var ferdig med å skje på klimafronten. Så med bakgrunn i den utviklingen av global oppvarming, så så jeg at det er nok CO2 som er problemet. Så fant jeg ut at da må jeg prøve å få gjort noe for å redusere CO2-utslippene. Ja, min navn er Jim Bednar. Jeg har et smarthus med installert varmepumpe, solcelleanlegg, vannbåren varme, batteribackup, 2 elbiler. Og har smarthusstyring for å styre mest av det som skjer i huset. Huset er bygd med tanke på at på morgenen så står vi opp og har frokost på kjøkkenet. Så jeg har lagt kjøkkenet mot øst og sør, så jeg får morgensola og får også sola inn til lunsj. Her er vi på kjøkkenet. Det er da, som du ser, får vi inn sola på morgenen og også utover ettermiddagen. Har da morgenlyset, som er greit å ha når vi skal ha frokost i hvert fall. Her har vi da en bevegelsesdetektor som da sensoren er på rommet, i rommet og skal skru på lysene når det er mørkt. Ellers er alle hvitevarene wifi-tilkoblet, så de får jeg varsel på hvis jeg har glemt å skru av nå hvis vi reiser hjemmefra. Jeg kan også sette opp at oppvaskmaskinen skal starte automatisk når det er lav strømpris for eksempel. Det går fint an å gjøre også. Altså, jeg mener ikke å være frekk, men hva har du her? Det er kjølerommet som jeg har. Varmen fra det går jo ut på baksida, så det går inn til huset. Så selv om man sier at et kjølerom bruker mye strøm, ja, så vil det jo gå til huset til oppvarming. Så det er jo egentlig ikke noe stort bruk av strøm allikevel. Pluss at på sommeren så har jeg kjøling oppe, så da dytter jeg det tilbake til brønnen. Så jeg får utnyttet overskuddsenergien. Så har jeg lagt stua mot syd og vest, sånn at jeg får ettermiddagssola og kveldssola inn i stua. Og her har vi da spisestue. Gulvet er da vannbåren varme hele veien. Så da styrer den temperaturen til gulvet etter hvor kaldt det er ute. Og blir det kaldt, så øker den temperaturen til gulvet. Så fryser du ikke på beina, så trenger du ikke så mye ekstra temperatur for å holde deg varm. Det første vi merker på morgenen er når vi går inn på badet, så er det ekstra varmt på badet. Da vet du at det er ekstra kaldt ute. Den er litt motsatt av det du skulle tro, da, for at, da kjører den på ekstra varme, og fordi badet er midt i huset, så er det mindre varmetatt der, og da blir det varmt og godt i badet. Det du vil også se her er den lille globusen som står her borte. Det er den som styrer veldig mye av smarthusløsningen som er i huset. Så den holder da kontroll på temperaturer, den holder kontroll på CO2-innhold, temperatur i gulvet faktisk også. Og alt det med, som jeg sa, om hvitevarer og sånt, og at den har oversikten på om de er på eller av. Du kan da eventuelt starte den hvis det er behov for det. Varme rom som bad er lagt midt i huset, og prøvde å få lagt dem koblet til hverandre, sånn at badet i 2. etasjen ligger over badet i 1. etasjen. Og så har jeg lagt kalde rom mot nord, sånn at de rommene som ikke må varmes opp, da blir lagt til steder hvor de ikke får soloppvarming og ikke trenger så mye energi til å varme dem opp i tillegg. Soverommet oppdaget jeg etter 20 år at det ikke hadde vært varme på, fordi det var en ledning som var brudd på til gulvvarmesystemet. Og det er bare fordi at vi trengte ikke noe mer varme her, og den lå jo da ved siden av badet og garasjen og trengte ikke noe særlig ekstra varme. Du stopper her ved TV-en. Betyr det at TV-en er smart også? Altså, TV-en er selv smart, men jeg bruker også TV-en for å indikere at vi faktisk nå går og legger oss.
Så når du skrur av TV-en, så går effektforbruket ned. Og det signaliserer til smarthusløsningen at nå går vi og legger oss. Og da er det en kvarters tid etter at den er skrudd av, så skrur alle lyset av i huset. Så, men den vil jo være sånn også at for hver gang det er en bevegelse her, så vil den tenne lysen igjen og så gir deg 15 nye minutter. Så det er ikke sånn at du må fortere i seng. Altså. Det var jo en spøk vi hadde årsmøte i Vell i går. Og det var snakk om drift av lysene i gata, så de mente da at jeg burde levere da strømmen til drift av lysene, men det krever litt batteribøkker på sånne ting da. Og det kunne jeg gjort, for jeg har jo batteribøkker på. Ja. Så. Og her inne har du roterommet mitt, som jeg både har hjemmekontor og har egentlig kontrollsystem for smarthusløsninger. Så her er de steder hvor jeg utvikler og programmerer da. Man cave? Det kan jeg kalle det. Så det er en del timer som har vært tilbrakt her inne. Ja. Ja, og her har vi teknisk rom. Ja. Så her er inverteren til batteribackupen. Så den både lader og inverter. Du kjører ned til batteriene når de er tomme, og så kjører den tilbake fra batteriene når for eksempel har strømbrudd, eller det er veldig dyr strøm. Så henter den strømmen fra de batteriene. Så det er Leaf-batterier da, som er bygd om og bygd inn i en kasse som da skal være sikrere da, enn hvis det hadde bare vært løse. Så de er bygd av et firma oppe i Trondheim. Her har vi da Tibber Puls, som da varsler og sier fra hvor mye strøm jeg bruker i huset. Og viser meg da å levere strøm ut på nettet, eller om jeg tar strøm fra nettet inn til huset. Jeg må plugge inn i siden på smartmåleren. Det har alle nye hus, eller alle nye smartmålere har det innebygd. Det er faktisk en av de beste spareløsningene, er å vite hvor mye man bruker. For da kan du vite hva kan jeg skru av for å gi effekt på sparing. Jeg har hele tiden hatt en drøm om å få energi fra sola. Og først så hadde jeg faktisk kjøpt en elbil, det var i 2015. Og så da at solenergi med da solceller ville da være en veldig god løsning for å kunne både lade bilene, men også levere strøm til huset og varmepumpe. Da har vi to elbiler. Der har jeg jo funnet ut at jeg må ha avfuktig for å få ut fuktigheten fra når det snur og det blir smeltet fra biler. Så da bruker jeg også da varmepumpa for å varme lufta der inne, og så har jeg to avfuktere som står og går for å få holdt det tørt i garasjen. Det gjør jo at det da både slipper så mye energi til å varme biler. Batteriene er jo varme, så du får mindre behov for oppvarming av batteriene når du lader. Pluss at du får mindre rust på bremseskiver og på bilene. Og er da egentlig en form for klimasone mot huset. Okay. Sånn at du slipper å få den kulla rett på huset. Da er jo garasjen sånn første trinne. Da. Ulempen er selvfølgelig at da må du jo brandsikre da. Ja. Så det krever litt ekstra på det. Så det er doble lag med gips og litt hvert sånt for å så håndtere brannsikkerhet da. Men jeg var mer bekymret da jeg hadde bensin- og dieselbiler enn elbilen stående i garasjen. Ja, så, for du er ikke redd for at det skal brenne? Nei, det er ikke. Så det er så lite brannet med elbilen at det er ikke noe som bekymrer meg for. I fjor så hadde jeg, hvis du trekker fra det jeg produserte strøm da, så hadde jeg et strømforbruk på 9500 kWh. Og da har du inkludert strøm til to elbiler, som har kjørt vel omtrent 36 000 km i fjor. Og så er det da oppvarmingen, og så har vi også i tillegg kjøling av huset på det. Og her har jeg da 40 solpaneler som jeg har montert på taket. De gir 11,6 kW peak når det er maksimal solinstråling. Huset ble bygget med tanke på solenergi, så da får jeg maks utbytte når sola står på det høyeste.
I utgangspunktet så har jeg tegnet med Møne 90 grader på det som er her nå. Ja. Men fordi at jeg ønsket å utnytte solenergien, så snudde jeg takmøne og fikk da takvinkelen sånn at jeg fikk solenergien rett inn på taket. Og som gjør at jeg nå kan produsere maksimalt solenergi. Mm. Ja, i første gang så hadde jeg jo tenkt egentlig å bruke solfangere og så ha oppvarming av varmt vann da, for oppvarming av huset. Etter hvert så skjønte jeg at det kanskje ikke var den beste løsningen, men uansett så følte jeg at vannbåren varme var da viktig for å kunne velge og stå fritt til å velge oppvarmingskilde senere. Og da valgte jeg å gå for en varmepumpe med brønn, hvor jeg borret 120 meter ned i hagen. Og hvor da jeg bruker det til egentlig varmekilden til varmepumpa, som da pumper opp temperaturen fra brønntemperatur, som kanskje ligger på 0-7 grader, og så opp til da 30 grader som du trenger for oppvarming av gulvene i huset. Og den er jo da styrt av utetemperaturen, sånn at blir det kaldt ute, så øker den temperaturen til gulva. Sånn at den så blir fortere varmt i gulvene enn at kulda slår gjennom veggen. Så du har robotgressklipper også? For det første så var det i hvert fall sagt den gangen at en bensinklipper den forurenser 50 ganger mer enn en bil. Så da går det til en batteriklipper som da lades egentlig av solenergien. Da. Ja. Den går jo stort sett på dagtid når sola står på. Så, og en annen fordel er jo at det blir jo helt stille i nabolaget. Jeg har hatt en tanke om at rekkverket burde også være av solpaneler. For da får du både den, at du slipper å ha andre alternativer som sperre, samtidig som du får produsert solenergi der. Og det rekkverket her vil gjøre at jeg får av kveldssola, som jeg ikke har mye solproduksjon på fra før. Ja, jeg bruker vanning som er automatisk. Da kan jeg styre den fra mobilen. Her bruker jeg faktisk vann fra samme brønnen som jeg bruker til åpning av huset. Og jeg har faktisk fått kommunen på døra fordi at det var vanningsforbud. Men de hadde ikke noe de skulle sagt da når det var fra min egen brønn på vannet. Varmepumpen er vel kanskje den beste investeringen jeg har gjort. Hvis de skal begynne på scratch, så vil jeg anbefale i hvert fall å få vannbåren varme. For da står du så fleksibelt, eller har så stor fleksibilitet med tanke på valg av energikilde. Og så har jo solceller blitt såpass rimelig i anskaffelse at med strømprisen vi har i dag, så er det også nedbetalt på under 10 år. Balansert ventilasjon er vel kommet også som et krav. Og så må du ikke glemme elbilene. For det var jo en av de største energibrukerne som man egentlig hadde. De brukte jo, en bil bruker nesten like mye som et hus hvis du tar bensinforbruket. Nå er jo en elbil 4 ganger mer effektiv, sånn at da får du jo vesentlig under det huset bruker. Men bare gå over fra en bensin til en elbil, så vil du redusere til en fjerdedel av energiforbruket. Så de to elbilene til sammen bruker jo da ca. halvparten av det solcellene produserer. Thank you.